Langt nord i livet ble jeg født. Tidlig måtte jeg lære å nøre opp ild i snø. Hjernen min mente noen var frostskadd og litt treg. Men godt vett viste den ofte når mest trengt og minst ventet. Bratt var lende der jeg måtte ferdes, og jeg fikk alt for store føtter av motbakkene, og krum rygg av å alltid måtte lute meg mot vinden. Men jeg falt ikke, og stiene etter meg er lange. Alvor lærte jeg av havet, og latter av takdryppene om våren. Tok jeg den i bruk en gang iblant, var den sjelden ond. Svarthuk kjente jeg ofte, men båt og teig lot meg aldri sture lenge. Stillhet kjente jeg, men også sangen som bodde i den. Sang gjorde jeg helst i moll, og når jeg var alene. Alene var jeg ofte, men aldri ensom. For det var dyrespor rundt meg, fisk under meg og fjellvåg over. Ømmet lærte jeg av småfugl i reir. Men blygdes ved den og skjulte den helst som en blank spareskilling i lovvotten. Stridbarhet lærte jeg av fedres og mødres brødnød. Men slåss gjorde jeg sjeldent i utid. Makt over meg fikk ingen. Tålmod lærte jeg av et hesteøye, men tirr meg ikke for lenge. Liten var jeg alltid under berghamrene, men røyskatten var mindre og klarte seg godt, selv ved kynnelsmesse. Uro lærte jeg av mørketiden og varhet. Men frykt holdt jeg alltid i kragen. Gud diktet jeg ofte, og sønnen hans, som kunne gå på Nordsjøen i stiv kuling. Det hendte at Gud kom og satte seg ved bålet midt om kvelden. Jeg ønsket han hans fred og bød ham en svartkopp og en pris snus og sa, «Jeg er et nordmenneske, og alle ting til tross, så skylder jeg deg vel en slags takk for det.»